Jag menar inte vanligt. Mitt. Før vi begynner, så må jeg spørre dere, er det noen av dere som har den her? Beklager at det er litt hår og sånn på den, men er det noen som har denne? Fordi jeg vil si at det er en av mine største bomkjøp ever, men den kostet 3000 kroner nesten. Og det var liksom på siden der, så sto det sånn, dette er den beste du kan få tak i. Men på den nettsiden her, så sto det også at den skulle ta liksom the finest hairs. Er det dummeste jeg har hørt? Jeg kan sitte sånn og dra over, og jeg ser at det faller av hår, og ja, de kuttes, men det er ingen røtter som blir tatt. Altså, på leggene, så de vokser ut med en gang, jeg er så skuffet. Under armene så begynner jeg å blø, jeg fossblør liksom av den her under armene, det gjør så vondt. Og på noen dager senere så har det vokst ut igjen. Bleh! Yes, men velkommen til en ny video. I dag skal vi kjøre på med en juicy Q&A. Jeg kommer til å svare på masse juicy spørsmål. Jeg vet hvorfor dere har kommet til denne videoen, og det er titelen på denne videoen her. Men drit i å let gjennom når jeg snakker om det. Og heller følg med på hele videoen, ok? Jeg vil før jeg begynner videoen si at jeg har en jævlig bra rabattkode til dere. At jeg har 20% på hele Junkyard. Hele Junkyard, salgsvarer, ting som er limited edition og alt sånne der ting. Kos dere, koden varer kun til 31. januar, så her gjelder det å være tidlig ute. Her er den som skriver, hvordan har du det? Jeg har det veldig splitta. Sånn generelt så har jeg det veldig greit. Jeg har det veldig, veldig fint med meg selv og sånn. Men jeg er veldig splitta på hva jeg vil. Jeg vil fortsette med YouTube blant annet. Men jeg skjønner at jeg trenger å gjøre noe litt annerledes her på denne plattformen. Jeg har lyst til å begynne å studere. Da må jeg ta opp fag, men så er jeg usikker på hva slags fag jeg skal ta opp. Og så må jeg ringe og høre om vitnemål. Og det er så mye dritt som følger med der. Jeg blir så demotivert. Men jeg er veldig klar for å begynne på skole, tror jeg. Men jeg har også tanker om at jeg ikke vet hvordan det kommer til å bli, og jeg kommer til å sikkert stryke, og så kommer det til å koste masse penger, og så blablabla. Men jeg har det bra. Onlyfans er den som spør. Jeg synes det er fett at jenter driver med Onlyfans, altså for de som er gamle nok og vet hva de driver med. Jeg kommer aldri til å gjøre det selv. Jeg kommer heller aldri til å oppfordre folk til å begynne med det, fordi i mine øyne så er det prostitusjon. Enkelt og greit. Du får penger for å vise kroppen din. Jeg følger jo folk, ikke på Onlyfans, men på Instagram som har Onlyfans. Ja, jeg kan ikke henge meg opp i det, men jeg har en formening om det, og det er at jeg ser på det som prostitusjon, men ja, jeg kommer ikke til å gjøre det. Er det den som skriver, hadde du troa på at du skulle bli populær? Jeg vil ikke være sånn YouTuber og si sånn, åh, jeg er ikke populær. Æsj, ja, men det er ekkelt ord. Det er et ekkelt ord. Jeg vil ikke si sånn at jeg ser på meg selv som en populær person, men jeg har jo følgere av en grunn, og det kan jo være negative grunner, selvfølgelig. Jeg skrev jo blogg i så mange år før jeg begynte med YouTube, og jeg følte at jeg bydde på meg selv skikkelig, og jeg følte meg raseflink, og at jeg hadde alt mulig å skrive om, og at jeg alltid kunne treffe noen og sånn og sånn, men sånn, jeg nådde liksom aldri dit jeg ville nå da. Jeg ville jo prioriteten min med både starten av YouTube og blogg egentlig, var jo at jeg skulle bli skikkelig kjendis. Men jeg nådde liksom aldri dit da, og det hjalp så svært lite på selvtilliten min og selvbildet mitt og sånt på den tiden der. Men det var fordi at jeg var så utrolig opphengt i det å skaffe meg følgere. Og når jeg på en måte ikke ble det, men heller gjorde det fordi jeg syntes det var gøy, så skinte det gjennom. Og jeg på en måte dreit litt i hva alle andre gjorde da. Alle jente-youtuberne på den tiden drev jo bare med sminke og mote og hår og sånn. Men så bare begynte jeg å gå mine egne veier med det å lage sketsjer, og jeg pelte meg nesa, jeg rapet, jeg liksom gjorde liksom sånne ting da. Og så likte folk det, og så syntes jeg det var veldig, veldig gøy. Tenkte sånn, så det er greit nok at det bare er meg selv. Selvfølgelig er det noen som synes at jeg er ekkel, eller at jeg går litt, tøyer grensen litt og sånn, så er det, fuck det da, vi lever jo ikke for deg liksom, jeg lever for meg selv, så det driter jeg i. Og det bare ga meg det ekstreme higet da. Tenkte ikke så veldig mye over det da jeg begynte å være meg selv på YouTube, og ikke brydde meg så mye om de tallene. Selvfølgelig synes jeg det var gøy. Helt til starten det første året, så la jeg jo mye tid og energi i det. Jeg la jo ut 4-5 videoer i uka jeg skulle bli kjendis liksom, det var målet mitt. Men nei, jeg hadde ikke min villeste fantasi trodd at jeg om noen år senere hadde nådde 100 000 abonnenter. Vi er veldig close. Det er så sykt. Tusen hjertelig takk til dere som fortsatt følger meg. Det setter jeg veldig pris på. Vil du ha barn? Det vil jeg. Jeg har til hatt barn i mange år, men så har jeg ikke vært klar for det da. Har du snakket noe mer med eksen som var utro? Nei. Denne fyren du dater, er det i et forhold, eller er det på vei inn i et? Hvordan føles det?
Ja, jeg har fått meg en kjæreste. Og det er helt fantastisk. Jeg er uendelig glad i han, og jeg har aldri vært borte i en fyr som har behandlet meg på den måten som han her gjør. Altså, mister han her, så kommer jeg aldri til å ville ha meg kjæreste igjen, fordi at han gjør så mye fint for meg. Han, ja, jeg er så forelsket. Det var på tide, hæ? 4 år som singel, endelig. Jeg kommer ikke til å dele hvem det er. Det er ikke planen min i hvert fall. Kanskje om et år, I don't know. Men jeg har hatt offentlig forhold før, og det... Jeg er ikke så gira på at de som følger meg skal drive og prøve seg og sånn, fordi det har skjedd tidligere, og det er fryktelig vondt, selv om jeg vet at han ikke hadde brydd seg om det. Men jeg vil ha han som min lille hemmelighet. Jeg publiserte et bilde om det på Instagram. Men ja, Nelly har fått seg kjæreste. Det er helt utrolig. Da vet dere det. Hva gjør du om dagene? Jeg prøver jo å jobbe så mye som mulig. Jeg driver jo og jobber med et prosjekt som jeg enda ikke kan si til dere som suger. Men det er en av grunnene til at jeg er mye borte fra YouTube, er at jeg sitter og jobber med en annen ting. Og så er jeg jo mye hos kjæresten min, og når jeg er der så filmer jeg jo ingenting. Men så prøver jeg på en måte å dra hjem ofte og filme og sånt her da. Og det er jo det jeg gjør nå. Fordi etter bare et par dager så blir jeg jo kjempesugen på film igjen, så da stikker jeg jo hit. Så jeg ser mye film, jeg ser mye film og mye serie. Snart ferdig med 10 sesonger av Friends igjen, så det er jo helt nydelig det. Men ellers så gjør jeg ikke så fryktelig mye. Pen? Takk. Veldig pen, ja takk. Har du noen gang ligget med en kjendis? Det er flaut. Nei, jeg vil ikke si kjendis, men jeg har hatt sex med en person som har vært med i en av sesongene av Paradise Hotel. Såpass kan jeg si. Har du fistet eller blitt fistet? Det har aldri skjedd, og det kommer heller ikke til å skje. Jeg kunne ha prøvd å fiste noen for gøy for å se. Eller hadde jeg det? Hvor ofte ser du på porno? Jeg sover med kjæresten min hver eneste natt, så jeg har ikke sett på porno på... mange måneder. Har du noen gang slått Markus? Jeg har aldri slått Markus. Kanskje jeg dasket han på rumpa en gang, men det er det. Hva synes du er kinky? Kinky? Ja. Hva synes jeg er kinky? Åh, Gud! Snork! Det som kanskje er kinky er å ha sex alle andre steder bortsett fra senga, sånn i vindueskarmen eller på kjøkkenbordet eller sånn. Og så liker jeg jo veldig godt når gutten holder litt sånn og drar litt. Litt i hår. Har du noen gang svelget køm? Ja, det har jeg gjort. Det er ikke noe jeg er fan av i det hele tatt. Altså, det er ikke noe sånn at jeg synes det smaker ekkelt eller noe, men det er et eller annet med den konsistensen som gjør at jeg bare brekker meg. Jeg synes jeg er ikke så fan, altså. Er du kåt når du har mensen? Ja, veldig kåt når jeg har mensen. Men jeg går på p-piller, så jeg har ikke hatt mensen på en stund, men jeg prøvde å ha mensen for sånn et par måneder siden eller noe. Og man blir ekstra kåt når man har mensen, kan man si, ja. Hva er den største aldersforskjellen mellom en du har ligget med og deg, sikkert da? Den eldste jeg har ligget med har kanskje vært 3-4 år eldre. Hvor gammel var du når du fikk din første orgasme? Oi, da var jeg veldig ung. Jeg var kanskje 12 år eller noe, og da husker jeg at jeg lå og gnei meg selv på bamsen. Jeg lå og gnei tissen min på en bamse som jeg hadde. Som hadde en spiss nese, så la jeg den nesa på klitten, og så lå jeg, jeg husker ikke hvordan jeg kom til det, men jeg gjorde det. Så lå jeg gnei sånn, og så fikk jeg orgasme, og jeg ble redd. Jeg følte jeg hadde gjort noe galt, liksom. Har du noen gang lukta på fingrene etter du har... Ja, jeg tror ikke jeg har tatt meg tissen for så... sitte sånn. Jo, det har jeg kanskje gjort. Har du hatt anal før? Ja, det har jeg. En gang med en kjæreste for mange år siden, og andre gangen så skjedde det på et one night stand. Det var ikke meningen, han traff feil, jeg gråt og dro hjem. Ikke et bra one night stand. Har du blitt rimmet før? Aldri. Er ikke det å bli sleiket rumpa? Det har jeg i hvert fall aldri opplevd. Jeg har heller ikke rimmet noen. Hva er det aller verste du har opplevd? Sånn enkelttilfeller, så må det være fra da jeg bodde i min aller første fosterfamilie, hvor fostermammaen min på den tiden slo meg. Eller så må det ha vært den gangen hun sa at hun hadde lyst på flere fosterbarn, men at jeg var så vanskelig å hanskes med at de ikke fikk lov. Så den skylda fikk jeg da. Det må være noe av det verste jeg har opplevd, tror jeg. Da er jeg 15 år gammel. Hvor store er puppene dine? De er små. Hvor ser du deg selv om 10 år? Da har jeg forhåpentligvis barn, er gift, kjøpt meg hus eller leilighet, sammen med kjæresten min, fått meg hund, har en lengre utdanning enn hva jeg har nå. Jeg kommer nok ikke til å slutte med YouTube med det første, og jeg kommer nok alltid også til å på en måte søke det eventyret som YouTube gir meg, selv om jeg har for eksempel en jobb i en barnehage da. Så, men vi får se.
Vi får se. Men forhåpentligvis, godt planta, har reist fra meg. Jeg har veldig lyst til å reise. Jævla koronis. Nei, men det var i hvert fall videoen, dere. Jeg håper at dere fikk svar på det dere lurte på. Det er jo mye sexrelaterte spørsmål. Jeg regnet med det siden jeg spurte dere om dere kunne komme med juicy spørsmål. Men jeg håper i hvert fall at dere likte videoen. Og så snakkes vi i neste. Love you guys. Ta vare på dere selv. Nå er det enda en lockdown. Jeg er glad i dere. Ta vare på dere selv. Og de rundt dere. Oi. Ok. Jeg er litt gira i dag. Vi snakkes. Ha det.